Back at it again med lørdag den 30. Nei, det kanskje fredag den 13. Er det ikke sant, Dennis? Ja, det riktig. I dag spiller vi Random Map, og Sondre har fått lov til å være Jason. Ok, og så den gode, gamle, klassiske introen her. Oh, yes. Jeg gleder meg til å se det. Å oh, nei, nå blir du snart overrasket. Oi, her var du! Hver gang. Every time. Du skal ikke prøve å lage nye intro da, så får du litt sånn variasjon i det. Hvorfor skal du ha noe nytt når det genialt, da han liksom snur seg? Don't change a winning team. Jeg en dame, by the way. Ja, vi har fått tips og triks fra kommentarfeltet. Ikke prøve å drepe Jason, det nærmest mulig, har vi fått høre. Og yes. Vi må prøve å greie det fucking oppdraget da, men vi finner jo aldri ut om hvordan vi skal gjøre det. Jeg ved siden av, ja, jeg burde jo ikke si dette høyt da, for da er plutselig Sondre her, men jeg står med bil! Men okay. Vi trenger batteri og sånn. Ok, Preben, batteri. Dennis, bensin. Ruben, nøkler. Eller bare at du tar det du finner. Ja. Eller er det sånn, hvis du finner nøklerne, skal... Nei, det er ikke min jobb. Ja. Da bare går du videre. Da må Ruben komme seg dertil. Jeg hører sånn lyd. Plutselig så var det dårlig! Hallo, Preben! Hva er det som skjer? Hvorfor sa du at du var ved bilen? Jeg trodde at jeg skulle lure deg bort her! Hvorfor er du, apropos fargeblind? Nei. Er det noe feil med fargene dine? Nei, det er ikke noe feil. Oi, oi. Er han fucking på fargen hans? Han er lilla. Den lilla Jason! Stemmer det! Hvorfor er du lilla? Jeg ser ikke rødt, jeg ser lilla! Vi skal ut her. Wow, da dodger du meg faktisk! Get rigged! Løp, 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 løp! Ja, jeg leiter som bare fy, jeg finner ikke dritt da! Jeg fatter skiftnøkkel. Liv komplett. Hver eneste gang vi har spilt her, så har ikke vi funnet noen ting, og nå er han i nærheten. Oh, jeg har phone box fuse, sa jeg. Jeg fant nøkler! Nice! Nå er det fans musikker, ok, ok. Oi, her er det en kniv. Og den skal jeg bruke til å... Være Jason. Ja. Jeg har ikke sett den på en stund da, sånn forresten, så han kan fort være hos dere. Dennis? Hallo? Dennis er veldig stille akkurat nå. Hallo, hallo! Apropos, god dag! Ah! Hallo, hallo! Hvor er det her da? Hallo! Å, jeg døde. Nei, døde du bare sånn? Ja, jeg fant meg i skapet. Kom aldri ut. Jeg dro Dennis ut av skapet! Hva er det du gjør, Preben? Ingenting! Hva er det du gjør? Ingenting! Ruben, opp på den! Jeg prøver! Du har ikke sett noe bensin, tilfeldigvis. Nei, det er under bakken, så kan du raffinere bensin og olje. Men du må borre litt først. Ja, det er ja, fint tips og triks, men det liksom, tar litt lang tid da. Han er bak meg. Eller er jeg foran deg? Du må sjekke skuffer og sånn, Preben. Jeg ser at du er bak meg. Ja, du kommer her. Oi, kastekniv! Ja, jeg har kastekniv. Kom, løp da, Ruben! Jeg gjør det. Ja, du gjør det. Veldig bra. Radio? Hvorfor er det så dårlig kondis i folket her? Har du god kondis? Dårlig! Ja, har du god kondis? Det var veldig spørsmål. Jeg har kjempegod kondis. Preben! Fortsett å svømme! Hold deg unna, Preben! Hold deg unna! Nei, kom, du tar meg bort her! Break free! I want to break free! Hvorfor er slagvåpen da? Gå vekk da! Skal jeg gå vekk? Var det den lyden? Det er noe fyrverker eller noe, what the fuck? Oi, det er Prebens distraksjoner, tenker jeg! Bra, for jeg blir distrahert selv. Det er ikke deg jeg skal distrahere! Det er jo snart nyttårsaften. Jeg setter på radio. Hallo! Goddammit! Hva slags distraksjon er det der? Det er riktig også, da. Au. Ikke fyrverkeri! Det er ikke nyttårsaften! Åh, det der var voldelig, ass. Oh, wow, og så sprer jeg beina mens den kom tidlig, si. Nå bare tråkker jeg over der. Sparker jeg bort. Hold on, Ruben! Hysj, ikke si det. Jeg sier det. Så hold on, Ruben. Ja, han løper der borte, ja. Han finner bensin og sånn. Det er ikke lov til å jukse, Sondre. Hæ? Hvis du løper litt enda fortere nå, Ruben! Hallo, Ruben!
Hvordan visste du at han var der, da? Jeg holdt opp pusten. Hvordan visste du at han var der, Sondre? Jeg holdt pusten. Jeg har et skill som sa meg at Ruben var i det huset der, og så tenkte jeg kanskje han hadde gått ut vinduet. Men så jeg ingen av vinduene var ødelagt. Åh! Så gikk jeg tilbake igjen. Og så skjønte jeg det var det. Dennis! Der så jeg gikk inn i skapet. Skal vi ta til den? Ja, det var artig. Jeg vil gjerne være Jason, det har ikke vært det, tror jeg. Har du vært Jason før? Nei, jeg tror ikke det, jeg husker ikke. Okay. Åh, introscene! Higginshaven, det har jeg ikke vært før. Vi vet jo hvordan denne introscenen... Ja, overlever en vakker gang, da. Nei. Han like overrasket hver gang. Og like morsomt hver gang. Det er jo derfor de har det, garantert. Classic. Han var spånet her. Og jeg blei han, ja. Åh, du fikk jo gullepler, da. Men hvis det er noe å finne noe, så si fra meg. Plante! Yay! Det trenger vi. Hvordan er man flyr rundt da? Machete. Nei, den skillen kommer etter hvert med den flygreia. Nå kan du bare jumpe kart i begynnelsen. Hvordan gjør det? Jeg trykker på E, kanskje. M er det vel? Husk å finne dere et slagvåpen med en gang. Det kan være tips og triks. Ok, jeg har en machete. Nei, det er han her! Han er her! Løp! Løp! Jeg må bare sjekke litt skap og slå litt på en hylle, og så må jeg løpe! Jeg vet ikke hvor han er! Hvor i svart er han da? Nei, det lurer jeg også på. Jeg ser Ruben da, ish. Han er utenfor! Han er utenfor! Hallo, hallo! Du skal hallo, ikke gjøre det morsomt! Her er en telefon. Kanskje jeg hopper ut? Preben Fjell! Har du betalt skatten min? Nei, hvorfor kan du ikke lukke igjen der? Jeg må løpe! Finn på noe, gutter! Jeg har funnet noe. Jeg tenker jeg skal bruke den sprayen her til å fikse håret mitt. Jeg har fått spray. Jeg har to spray, faktisk. Har du det? Jeg har både hårspray og hold finish. Nice! Jeg har sånn volume-spray. Ja. Det er ikke sånn. Det her hjelper meg ingenting! Det skjønner jeg ikke. Jeg har bestilt pizza her, Ruben, hvis du er... Ja, gjerne pizza, takk. Jeg skal se inn der! Ok, han ikke er noe lenger, tror jeg. Eller, jeg vet ikke. Jo, han er! Hello! Nei, hei, Mr. Fjell. Kom og ta meg! Prank! Nei! Kom her! Gå nå ut! Nei, så lukker jeg igjen, du! Løp! Fuck shit! Kom her! Nå begynner hun å grine, og det har ikke jeg tid til, sånn sagt. Min kjæringen har grinet. Nei, hun kommer inn bak meg igjen! Lukker igjen den døren, for å si sånn. Jeg må bare meddele at vi mangler faktisk bare nøkkel. Har du finnet batteri, bensin? Batteri og bensin er fiksa. Åh, nice! Ok! Det er derfor jeg var så stille. Nei. Men her har jeg ikke fått sjekket ordentlig, bare sånn at det er sagt. Og jeg vet ikke hvor denne ser. Han kan være her ute. Han var akkurat hos meg, men han feilet litt. Oi. Åh, du dodget han. Åh, shit. Han teleporterte. Nei, han er tilbake. Åh, han er rett ved siden av meg! Du skulle ikke sagt at du hadde alt! Jeg trenger hjelp! Bitch! Jeg hører noen skrike! Jeg trenger hjelp! Er du i de husene der? Det er tre! Dennis, du slå meg! Stab on the haters! Hvor er det, Ruben? Åh, yeah! Det kom uka litt tidlig, hvis vi sier sånn. Fortjen, Ruben! Mokka meg! Jeg hadde latt deg leve! Han hadde ikke sagt. Han kom ned og nett, som du sa. Død? Nei, han er i nærheten av meg, tror jeg. Ja, men altså, døde du i nærheten? Nei, døde på brua. Hallo! Er det der? Ja. Å, herregud. Seriøst. Det er jo som å se knoll og sånt. Har du sett det hele tiden i en fjott? Ja, men du lista meg jo! Jeg lista meg! Jeg later så mye ting, jeg. Der er bilen! Men har du nøkkel? Nei! Du må ha nøkkel! Har du satt inn de andre tingene? Ja! Jeg fiksa alt bort fra nøkkel! Oi! Alt ble skurrete! Ikke dø! Slå tilbake! Løp! Ja, løping er ikke en option lenger her, ser jeg. Legg meg ned på sofaen! Nei! Stolen! Nei! Genseren din fra rød til kashmir, da. Det er jo nice.
Lukke døra. Feil vei! Smart mann. Nei! Nei! Oh, da var det. Oje, jeg er en morder. Og dere døde av en gud, så har du trynet her. Jeg vil si det. Og med det så er denne fredagen egentlig lørdag over. Vil du se mer? Fredagen 13. Sunt for deg! Trykk like da, hvis du vil se mer. Ha det bra! Ha det! Ha det.